Det var et godt treff. Rusfeldt, og han er strålende! Sigurd Rusfeldt når han tar den igjen! I løpet av det året her, eller neste år, så blir nok rekordene hans. Årsaken i fremgangen, det er hård trening, jeg tror. 67 minutter. Sigurd Rusfeldt, 6-0. Vi skal nå se hvordan han Sigurd Rusfeldt bruker fritiden sin. Først og fremst, så er det mye eget her. Hva er det? Ballen ut til Mini, lobb elegant til Sigurd Rusfeldt, hans første Rosenborg-mål, 5-0. Ja, det er godt å få hull på gull. Du dekker ikke bordet for Harald Martin Brattbakk nå? Jeg legger til han hvis han er i skåringsposisjon, og det gjør jeg. Jeg fikk et par bra muligheter som var lett å sette. Og med en følelse i foten som det er svært få som har i dette kongeriket i alle fall. Det er bra på å ha den, jeg vil ha den. Det er jo kjempekjipt at han tar den. Skulle gjerne hatt den. Sigurd Rusfeldt, han fortsetter å øse inn mål. Hvis folk tror at det er, synes det er helt i orden og kult at han tar den, så er det helt fint. Rusfeldt! Det er nettet over! Sigurd Rusfeldt!